Husk å sette på vekkerklokka. Husk nødvendige innkjøp. Husk alle passordene dine. Husk hvem du har møtt hvor, og hvor du har parkert hva. Husk å fylle bensin, og ikke diesel. Husk viktige møter. Husk å rense dressen. Husk dugnaden og bryllupsdagen og alle andre viktige datoer. Husk mobilen, husk lommebok og husk nøkler. Husk å kjøpe billett, og husk å ta medisinen din. Vil du ha én ting mindre å huske på? Prøv et abonnement på dine faste medisiner hos Apotek 1, så slipper du å gå tom. Tjenesten gratis og uforpliktende.